verdens beste gulv. Så fin du er. Hei folkens, og velkommen så masse tilbake til en ny ukes vlogg. Jeg har jo vlogget litt igjen vi kom her, men ikke så veldig mye. Jeg kommer til å lage litt forskjellige vlogger. Jeg kommer til å lage noen en-dagers vlogg, to-dagers vlogg, tre-dagers vlogg. Og av og til selvfølgelig da ukesvlogger. Så det er ikke noe sånn at hver søndag så kommer en ukesvlogg, men det kommer litt her og der når jeg føler for det rett og slett. Men denne uka her har jeg selvfølgelig lyst å vlogge. Nå har vi da vært her i Fort Lauderdale i 4-5 dager eller noe sånt nå. Og vi trives utrolig godt. Det er helt nydelig her. Vi er jo da rett med stranda og... Altså rett, bare utsikten ut her er jo på andre sider da. Så stranda er liksom på andre sider. Og dette her da er elv som er på en måte rett utenfor leiligheter. Så det er så fint her. Vi koser ikke så mye her og har hatt det så fint her nå. Denne uka her så skal vi litt forskjellig. Ikke noe sånn spesielt egentlig, bare veldig sånn chill. Vi tenkte at det er uken her når vi var i Fort Lauderdale, at vi liksom skulle slappe av ordentlig og ha det litt mer som en slags sydenferie. Så det er det som er liksom litt planen. Vi skal i hvert fall ned til Miami en av dagene, eller to av dagene. Vi får se. Jeg tror kanskje vi skal på litt shopping også, så det blir litt forskjellig. Så jeg kommer rett og slett bare til å ta dere med på dagene. I dag skal vi i hvert fall lage noe middag, og jeg skal få jobbe en del. Jeg skal redigere to videoer. Og så tenkte vi å gå bort på, det er en sånn broadwalk rett her. Som heter Hollywood Broadwalk. Det ser så fint ut. Vi har ikke vært der enda, for det tar... Jeg tror det tar nesten en halvtime å gå, men vi tenkte det kunne være litt koselig å gå på stranda hit. Der skal det nok være veldig mye fine sånn restauranter og bar og sånne ting, så vi tenkte å gå der i kveld og kose dere. Så det blir kjempegøy, så tar dere selvfølgelig med, så det er bare å følge med videre. Nå sitter jeg da og ser på Selina sin redigere med meg video. Det synes jeg var faktisk veldig gøy. Jeg ble faktisk ganske inspirert til å begynne selv å redigere mine videoer, så det var kjempegøy. Så det hun rett og slett gjør, at hun tar liksom dere med på fra liksom å sette minikortet inn og importere filen til... Det ferdige resultatet, nå har jeg kommet til 47 minutter. Shit, jeg så det har sett lenge på det. Supergøy, spesielt for liksom YouTuberer og sånne å se på. Og hvis folk er interessert i å se liksom behind the scenes, så var det veldig, veldig gøy. Jeg bruker jo samme redigeringsprogram og gjør mye av det samme, men allikevel så var det gøy å se hva hun gjorde. Det var kjempegøy, så den anbefaler jeg dere å sjekke ut. Det er mye mer naturlig. Når du kjøper den, den er ganske sånn gull, så jeg tror ikke... Så nå sitter jeg da her og redigerer. Dette er da denne videoen fullt fjes med første inntrykk. Den skal jeg prøve å få ferdig i dag, og kanskje laste opp i dag eller i morgen. Vi får se. Så da begynner vi å være klare til å lage litt middag. Nå begynner begge to å bli skikkelig sultne. Vi tenkte å lage en kyllingvokk med ris. Så nå har vi akkurat spist. Nå tenkte jeg bare å fortsette å redigere. Egentlig er dette en ganske kjedelig dag, i og med at jeg skal redigere en god del, men jeg prøver å få gjort det så mye som bare mulig. Nå er vi ute og skal til stranda igjen. Det er jo nå kveld, klokka er rundt 7. Vi skal mot Hollywood Broadwalk. Det blir veldig gøy. Så da er vi på stranda, eller vi har akkurat vært og spist på en sånn taco-plass. Vi er i hvert fall på stranda, så koselig. Men jeg tenkte bare å se dere ned litt her på stranda. Kos dere litt. I love you so much. Love you too. Hei folkens, og god morgen. Det ble ikke så mye mer vlogging i går, for vi var jo ute og spiste. Jeg hadde noen drinker litt sånn, og så gikk vi hjem igjen. Gikk gjennom stranda, og det var kjempekoselig, men vi ble litt sene, så... Det er ikke så mye vlogging, men nå har vi i hvert fall akkurat stått opp. Som dere sikkert kan se, så er huden min begynt å flasse. Jeg vet ikke hvor godt dere kan se, det er begynt å flasse på nesa. Og her har det skjedd et eller annet. Det er ikke noe sånn kvise eller noe sånt, det er blemme etter sola. Så det er jo kjempegøy. Nå skal vi i hvert fall ha noe frokost og se på Paradise Hotel. For vi er faktisk noen uker som vi kan se på Paradise mens vi er i USA. Det er kjempekoselig å se på det mens vi er her. Nå skal vi på Aventuramål i dag. I hvert fall en veldig koselig dag. Jeg skal jo få redigert litt, fordi at i går når jeg skulle redigere, så var jeg ferdig med Full Face of First Impression. Holdt på å laste den opp.
Jeg var så dum i hodet at jeg slettet på en måte, og jeg slettet videoen mens han holdt på å laste opp. Bra logikk. Veldig bra logikk. Men jeg skulle begynne å redigere en ny video, så jeg pleier alltid å slette videoen jeg er ferdig med. Så jeg trodde liksom jeg var ferdig med. Så basically det jeg gjorde var å slette hele Full Face of First Impression, så jeg må redigere den på nytt. Så det skal jeg gjøre i dag. Men jeg fikk i hvert fall redigert en annen video i går, og sendt den til godkjenning, så i hvert fall det er i boks. Men jeg har i hvert fall redigert den videoen som jeg redigerte i går. Det blir veldig mye sånn av og til, men hva skal man gjøre? Jeg blir veldig lei meg og sint der og da. Men jeg må jo bare liksom fikse det og redigere det på nytt. Sånn skjer av og til. En ny gjest er på vei. Gjør dere klare til innsjekk. Ok, so far i dag har bare alt gått galt. Huden min, altså nå har jeg prøvd å sminke den igjen. Det er så høyt vilt ut da. Jeg flasset over hele ansiktet. Det var bare flass over alt. Jeg prøvde å sminke meg, det kommer sikkert til å se helt grusomt ut i løpet av dagen også. Jeg har stått nå i 20 minutter på å krølle håret. Jeg ser ingen effekt, absolutt ingenting. Så det er jo sånn, altså jeg er så sykt varm for min å ha av aircondition i dag, fordi jeg skulle ha noe sånn der jobbing etter bygget, så jeg er så sykt varm. Sånn, da begynner vi å bli klare til å gå. Jeg har fått på meg ny jakke, rød ny bukse. Her ser dere outfitten i speilet. Da har vi kommet dere i bilen, og er klare til å dra. Det er så sinnssykt varmt her i dag, og jeg har liksom gått fullt påkledd. Jeg sitter her med bukser og jakker. Men det var på grunn av jeg virkelig ville prøve den nye buksen som jeg kjøpte. Jeg har aldri hatt sånn, måtte sånn baggy dongerbukser for, så jeg vil liksom prøve det, og vi skal være på det meste inne i dag, så det gjør ikke noe uansett. For dere fikk ikke sett hvor ille huden min så ut i sted. Dere ser sikkert sånn små plasser til, sånn små. Dere ser i panna, ok. Dere kan se i panna. Så jeg har bare druknet huden min i olje, i krema, i ingen pudder, ingenting. Så nå får huden min forflyst, jeg kan på en måte bare prelle av, forresten. Preller er det ekleste ord i hele verden. Jeg håper bare at huden liksom da bare kan prelle av, og så kan det være en ny frisk hud under her, for at nå begynner jeg å bli lei av det. Jeg brukte solkrem, eller faktor 30, over hele kroppen og i ansiktet, og det var tydeligvis absolutt ikke nok, så nå har vi gått og kjøpt dere faktor 50. Vi hadde ikke forberedt dere noen ting til sola her. Ikke gått i noe solarium, ingenting sånn, så det var ganske sjokk for kroppen å få såpass sterk sol. Men vi har uansett veldig mange dager igjen. Vi skal være i USA til 10. mai. Så vi har ganske langt igjen på å bli brune. Det er veldig mange som spør egentlig om ting angående turen. Og jeg tenker kanskje meg og Asli skal lage en egen video om det. Jeg tenkte egentlig vi skulle gjøre det før vi dro. Men det ble ikke noe av det. Så kanskje jeg gjør det. Ellers så snakker jeg litt om det i kanskje hver video. At jeg svarer på litt spørsmål og sånn. Men nå vet dere i hvert fall meg og Asli skal være her til 10. mai. Nå skal vi være her i Miami i 2 uker til eller noe sånt. Litt mer enn 2 uker til. Og så skal vi jo videre da på en roadtrip til LA. Så det er liksom planen. Men nå kommer i hvert fall Asle. Nå har vi kommet dere på senteret på parkeringsplassen. Jeg vil bare gi dere et lite tips. Denne her glossen her fra Fenty Beauty er den eneste jeg har brukt nesten siden jeg kom hit. Den er så fin! Skikkelig sånn glossy og fin. Vi er ferdig her på senteret, og vi har vært på kino også faktisk. Vi så på Game Night, og det var ganske bra. Det var en litt sånn spesiell film, litt sånn komedie, litt sånn, hva skal jeg si? Ja, det var veldig spesiell. Veldig spesiell, egentlig. Det er en veldig fin dag. Nå har jeg bare 1% på kamera, ser jeg, så jeg vet ikke hvor tid det går. Men jeg tror bare vi snakkes i morgen. God morgen! Nå er det da onsdag, og jeg har til nå bare satt og redigert, spist litt frokost, akkurat ferdig redigeret video. Det var den videoen som jeg redigerte for 2 dager siden, men klarte å slette mens jeg holdt på med den. Så den driver å laste opp. Det er veldig greit å få det i boks. Så nå står jeg her på badet og driver å stelle meg. Jeg har krøllt halve håret, eller denne siden av håret her, og ikke krøllt denne her. Så jeg tenkte rett og slett bare å vise dere kjapt hvordan jeg faktisk krøller håret mitt, for det er jeg husker at jeg lurte veldig på det selv, altså før jeg lærte meg den type krøllen, så lurte jeg på hvordan andre folk fikk sånne fine, hverdagslige krøller. For følte hver gang jeg brukte krølltang, så ble det sånn en eskap og bare litt 10. klasse på en måte. Skjønner dere hvordan type krøller jeg mener? Sånne korketrekker-krøller. Og det er ikke på en måte helt min greie, kan man si. Så jeg bruker da selvfølgelig en varmeskytter der.
i håret. Og så bruker jeg krølltang. Og da synes jeg det er litt viktig at krølltangen er litt stor. Den er fra Mast og heter Volume 2. Jeg tar bare håret gjennom en eller maks to ganger. Og så holder jeg på en måte en ganske stor del ikke krøller. Skjønner dere, ser dere det? Hvis jeg skulle hatt sånn korketrekker, så hadde jeg tatt hele håret gjennom. Men jeg tar bare litt, strøkker den ut. Så ser dere på en måte en krøll her, men så er den mer på en måte rett i bunnen. Og det ser veldig mye mer naturlig ut, og det ser mye mer sånn hverdagslig ut, eller hva jeg skal si. Så jeg tar bare en tedel. Og jeg tar og krøller vekk fra ansiktet. Sånn at på en måte krøllen går den veien. Og det som jeg liker så godt med den krøllen her, at de er på en måte så... De skal være såpass naturlige at det gjør ikke noe om de er litt sånn slappe. Nå er de da, så ikke bare ta en rundt sånn. Og det gjør ikke noe. Du trenger ikke å spraye hårspray etter hver gang. Du på en måte bare gjør det litt sånn kjapt og rufsete. Jeg synes det er så sykt vanskelig å liksom fikse håret bak. Jeg vet liksom aldri hvordan håret mitt ser ut bak. Så tar jeg bare noen deler på andre siden, bare for å prøve å få det litt likt. Og så hvis du føler at det blir litt sånn flatt, så kan du på en måte ta bare en random del. Og så kan du prøve å krølle den så nærme som mulig håret. Så får du på en måte litt løft i håret, at liksom krøllen begynner litt på en måte før de andre, ser dere ikke det? Jeg bare kjøpte jo denne her fra Way, Texturizing Hairspray. Jeg tenkte at det er sikkert en fin ting, det står jo at dette her på en måte er en blanding av en tørrshampoo og en hårspray, så jeg tenker den funker sikkert greit. Sånn, da føler jeg faktisk at håret er ferdig. Og jeg synes det er sykt sin sånn hverdagsfrisyre, som jeg i hvert fall liker veldig godt å bruke. Hvis du er litt lei av liksom rette håret eller har sånn full on krølle, så er dette en veldig fin måte å få litt mer sånn naturlig krølle, som jeg i hvert fall synes ser veldig fin ut. Nå skal meg og Asle dra bort på aventurer igjen, for vi tenkte å se litt på iPhone, for vi har veldig lyst til å kjøpe en ny mobil, begge to. Så jeg lurer på om vi kanskje kommer til å kjøpe en ny mobil i dag. Vi får se. Det er jo veldig sånn stort kjøp, så vi får se om det blir noe av det. Men det kan godt være, faktisk. Og begge to crave den salaten på den ene plassen der inne. Her er jo den beste salaten jeg har smakt. Så ja, nå tenkte jeg bare å kle meg, og så er jeg klar til å gå. Da er vi på vei til Aventura, og sitter i bilen. Oi, det holder GPS-en på. Opp til venstre, deretter ta andre avkjørsel til venstre. Da sitter vi i bilen, har vært på Aventura, og vært på Walmart og kjøpt inn litt mer mat. Så nå skal vi da hjem se på Paradise. Og så må jeg jo rydde i leiligheten. Jeg vet ikke om jeg skal gjøre det i dag eller om jeg gjør det i morgen for å se, for det begynner som sagt å bli litt sånn rolig det. Hei folkens, nå er vi på vei og skal kjøpe mobil. Jeg vet vi sa vi skulle gjøre det i går, men jeg vet ikke, det er liksom alltid litt skummelt når man skal kjøpe en så dyr ting, og så blir det sånn, hæ, ok, vi venter bare til i morgen. I dag er da siste dagen vi har bil her. Nå er vi i hvert fall på vei og skal kjøpe iPhone 8 Plus, er det den heter? I morgen skal vi da levere bilen. Det blir veldig spennende å se hvordan det blir å være her uten bil. Vi tenkte det at vi trenger ikke bil her i 3 uker, når vi på en måte bor på stranden og liksom skal leve litt det der sydenlivet. Så vi tenkte at vi kunne spare inn litt penger på å være uten bil i sånn 10-12 dager eller sånn. Nå skal vi på Best Buy. Jeg er ikke sikker at jeg vil ha iPhone. Nei, Asle har ikke hatt iPhone. Har du hatt iPhone før? Nei. Nei? Så han er litt sånn når jeg holder på denne Samsung-greien eller hva det er. Jeg tror det er så glass over alt på iPhone. Nå har vi akkurat vært på senteret, og vi har kjøpt dere iPhone! Så gøy! Vi kjøpte iPhone 8 Plus, og jeg tror at det er en ganske... Jeg er ganske glad for at jeg gjorde det, faktisk. Den så sykt fin ut. Og kameraet var så bra. Jeg bare gleder meg skikkelig til å bare bytte og oppgradere og ja, alt sånn her. Jeg kjøpte jo et par ting på Sephora. Jeg gjorde det litt sånn mens jeg var litt sånn i sjokk, og litt sånn etter jeg kjøpte på
Apple, så jeg var litt sånn random. Noe litt morsomt. I stedet når vi kom på senteret, så gikk vi bare random, og så plutselig så vi han Food God, a.k.a. han er Jonathan, bestevennen av Kim Kardashian. Vi gikk bare sånn randomly forbi han. Det var supermerkelig, den første kjendisen jeg har sett i år. Nei, i år. Sett på denne turen. Kanskje vi får se litt flere enn vi er i L.A., men så i hvert fall Jonathan. Fordi til og med når jeg kjente han igjen. Ja, altså begge to så at det var han. Og jeg ser at han er i Miami nå, så jeg vet at han er her. Så det var sykt kul. Vi var og spiste på The Cheesecake Factory. Selvfølgelig, vi skulle hatt en ostekake her, men vi var så mette. Men det var i hvert fall veldig god mat der. Jeg hadde sånn avokadotoast og sladeburger, så det var veldig, veldig godt. Så nå tenker vi å dra hjem. Eller vi skal på Walmart, så jeg tar dere med på Walmart. Det er vel egentlig det vi skal nå. Nei, men hallo! Da er vi hjemme, egentlig veldig trøtte. Jeg lurer på om vi kanskje tar og legger oss nå, men jeg tenker vi vlogger en del i morgen. Vi har kjøpt iPhone, ikke det er veldig gøy, vi skal sikkert åpne det litt mer i morgen, men nå er vi veldig trøtte, som sagt. Passer denne fargen? Jeg synes du kleder den skikkelig. Det er en sånn nytt step for meg, sånn i virkeligheten. Jeg vet det. Jeg trenger mer farger. Jeg vet ikke hva jeg trenger, men jeg liker det veldig godt. Du pleier ikke å bruke så mye sånn farger, så det var kult å se deg med sånn. Jeg synes du ikke at det er skikkelig? Vi skal levere bilen i morgen, så da tar vi dere med på det. God morgen! Nå er vi på vei til å levere bilen. Vi skal som sagt være uten bil nå i 10 dager. Da er vi kommet hjem fra å levere bilen. Vi må ha vært hit på flyplassen på Fort Lauderdale. Det gikk egentlig kjempefint. Vi var litt nervøse før for at det skulle bli kjempevanskelig, men det var faktisk veldig, veldig, veldig greit, enkelt og sånn. Det er deilig å ikke ha bil faktisk, så vi skal være uten bil og, som jeg sa, cirka 10 dager. Det blir kjempegreit. Og i dag tror jeg egentlig bare vi vil slappe av litt. Vi har fartet litt rundt forbi de siste dagene, så det blir greit å kanskje bare ta det litt med ro. Vi får se hva det blir til, men foreløpig så har vi lyst bare å få slappet av litt i dag. Jeg har på en måte ikke fått sagt dette til dere sånn ordentlig, men meg og Asle har jo da tenkt å flytte ut, altså flytte sammen nå til høsten. Flytter sammen og blir samboere sånn i august. Det er noe vi gleder dere helt sinnssykt til, så jeg bruker faktisk veldig mye tid her nede på å tenke på det, glede meg til det, tenke på hvor vi skal bo. Jeg er inne på Finn hver dag og ser etter plasser. Det har jo lenge vært tanken at vi skal flytte til Oslo, men vi begynner kanskje å revurdere det. Det er litt sånn, det er litt vanskelig å si, det er ingenting som er helt sikkert. Altså, jeg skifter mening fort, kan jeg si. Jeg er sånn, plutselig så vil jeg noe annet, og så plutselig så vil jeg et eller annet. Nå står det litt mellom Oslo og Kristiansand. Jeg synes Kristiansand er en kjempefin by. Jeg har alltid trivdes veldig godt i Kristiansand. Det er jo på en måte en stor by, men det er på en måte litt mindre også. Så vi ser litt på Kristiansand, og det er jo billigere leiligheter der. Du får mye mer for pengene i Kristiansand. Og vi kan få gjort det vi har lyst til i Kristiansand. Altså det er på en måte samme muligheter for ikke der som i Oslo. Så jeg har lenge hatt lyst til å flytte til Oslo da, men jeg begynner faktisk å virkelig vurdere å kanskje flytte til Kristiansand i stedet for. Det er egentlig mange grunner til det. Først og fremst at det er billigere leiligheter der. Vi kan få, i og med at jeg driver med YouTube og jobber med sosiale medier, så trenger jeg på en måte en plass å holde på med det hjemme. Så i Kristiansand kan vi faktisk få råd til å liksom ha en leilighet med to rom. To ekstra, altså et soverom og et ekstra rom. Og da kan jeg ha det som liksom studio og kontor. Og det har vi, altså det har vi ikke muligheten til å ha i Oslo, å ha et ekstra rom. Det blir kjempedyrt. Og jeg er veldig usikker på hva jeg skal gjøre til høsten. Det er litt sånn, det er vanskelig, for det står faktisk enten mellom å gå på hudpleieskole, for jeg har veldig lyst, altså jeg har jo sagt til dere før, at jeg har veldig lyst å ha min egen salong, drive egen salong. Det er kjempestor drømme meg. Da har jeg veldig lyst til å bli hudpleier. Og så tenker jeg jo litt på enten bare jobbe en plass og drive på med sosiale medier. Men for å se hva det blir til, jeg vurderer faktisk virkelig å gå på hudpleieskole. Men det er så skummelt det. Altså, jeg vet ikke, det er sånn, det er så stort valg. Jeg er så sykt dårlig å ta valg. Det er faktisk helt krise. Så jeg klarer liksom ikke å bestemme meg helt om jeg skal prøve å søke på hudpleieskolen. De har jo en hudpleieskole i Kristiansand. Jeg er veldig glad i Oslo, så det er litt vanskelig å si, men vi får se egentlig, tenker jeg. Da vet dere i hvert fall litt hvordan ting
er oppe i hodet mitt nå, at jeg er litt sånn, driver og tenker en del på det, og prøver å finne ut av det. Jeg ser faktisk på interiøret jo hele tiden, prøver å tenke ut hvordan jeg vil ha liksom stua, bade, soverommet, studiokontorrommet og sånne ting. Det er kjempegøy, jeg synes den er så utrolig gøy. Jeg har jo bodd ute før en gang. Da bodde jeg jo i Oslo, jeg bodde der et år mens jeg gikk på make-up-skole. Men da bodde jeg jo med i Arnei, så da følte jeg på en måte ikke at det var min plass, og da liksom var jeg ikke så interessert i liksom interiør og liksom innredde det på en fin måte. Da var det liksom litt sånn, min første leilighet. Tenkte ikke så mye over det på en måte. Men nå er jeg mer giret på å liksom lage det til et fint, liksom, koselig hjem for meg og Asle og sånn. Så det blir utrolig gøy å flytte sammen med Asle også. Det er noe jeg gleder meg veldig, veldig, veldig mye til. Gjerne hvis dere har gått på den skolen i Kristiansand, Hudpleieskolen i Kristiansand, så gjerne skriv. Jeg hadde elsket hvis noen ville gitt meg tilbake meldinger på om den skolen er bra eller noe sånt. For jeg finner på en måte ikke så mye liksom, erfaringer med skolen, og da blir det litt sånn, Så jeg tenker det kan være lurt å gjøre litt sånn research før jeg søker på en skole. Ellers så tror jeg kanskje jeg bare tar jobbe litt mens jeg driver på med sosiale medier. Vi får se. Jeg har veldig lyst egentlig å få gang på drømmene mine, som da er å ha egen salong og liksom eget merke og sånne ting. Det er jo min store, store drøm. Så da tenker jeg det kan være lurt å kanskje bli utdannet hudpleier, sånn at jeg liksom, ja, kan få begynt på det da, men... Reis igjen, frisk og igjen, en vinner av Camp Kulinaris. Nå har jeg egentlig bare suttet og slappet av noen timer. Jeg har vasket noen klær. Vi har ikke vaskemaskin i leiligheten, så vi måtte ned og vaske det her nede, men det gikk faktisk ganske greit, så jeg har gjort det. Jeg har gjort det da. Eller som jeg har spist litt, sett på... Hva heter det programmet vi sa på, Asle? Kulinaris. Kulinaris. Jeg har hørt litt om det at det skulle være ganske bra, så vi så en episode av det. Det så egentlig ganske gøy ut, så kanskje vi kommer til å se litt på det fremme. Men nå har meg og Asle egentlig bare slappt av, så det er litt sånn... Oi. Så det er litt sånn hver for Okke og Chilla. Nå tenkte vi å sjekke ut faktisk treningsstudier som skal være på bygningen her. Det visste vi ikke. I morgen gleder jeg meg kjempe masse til, for da skal vi på stranda. Jeg gleder meg så til å dra på stranda. Det har ikke vært på stranda på... Nesten en uke, tror jeg nå. Så det blir sykt deilig å endelig kunne gjøre det. Så dette har egentlig vært en ganske chill dag. Det har egentlig vært veldig deilig og veldig trengt. Og ja, kanskje senere i dag så tror jeg kanskje jeg begynner å redigere denne vloggen her. Dette er jo en ukeslogg. Nå er det jo fredag, sånn fredag kveld. Og denne videoen har jeg lovt at det skal ut på søndag. Så da er det bare å komme i gang med redigering. Så jeg tror jeg skal begynne å redigere den i kveld, kanskje. Så nå er vi kommet til å gude reire okka. Jeg føler meg så det inne en del i dag. Jeg er litt sånn trøtt i trynet og skikkelig del å komme ut og få litt sånn luft. Frisk luft. Nå endte jeg på Asle. Ja. Nå fant vi et lite treningsstudio. Her egentlig det vi trenger. Og det var ikke akkurat... Så aller verst utsikt. Herregud. Jeg vet ikke om jeg har vist dere utsikten noe fra balkongen. Men vi klager ikke på denne her. Å våkne til soloppgang og se dette her på kvelden. Det er virkelig kille, altså. Det er så fint her. Oi, det er faktisk blitt tørt. Jeg hanger opp noen klær i stedet bare for å tørke. Nå er det faktisk blitt tørt. Allerede. Hæ? Det er allerede tørt. Det er bare noen timer som har hangt opp. Ok, folkens. Ikke spør hva som har skjedd her. Det har skjedd en eller annen katastrofe inne på badet. Så jeg skal ta og rydde dette her nå. Det som er litt med meg nå som jeg er på tur her, er det at jeg har tatt med meg alt for mye sminke. Alt for mye sminke. Jeg vet ikke hva, jeg tror jeg så for meg at jeg kommer til å sitte og sminke meg mye mer, men sånn som her inne på dette badet, så er det liksom... Det er ikke noen plass å sitte. Nå har jeg gått hentet en stol inn liksom fra kjøkkenet, men jeg vet ikke, det går liksom ikke å sitte og sminke seg her ordentlig, sånn som jeg gjør hjemme. Så nå følte jeg at det ble mye bedre. Dette er sånne ting som jeg uansett bruker hver dag, så jeg tenker at det er greit å ha fremme her i med hverdagssminka mi, det jeg bruker når jeg er her. Bare litt sånn hverdagsting, jeg liker veldig godt å ha opp i bønn, det er veldig enkelt, spesielt når jeg skal bade, så trenger jeg ikke tenke på håret. Den kremen er kjempegod, og så har jeg mitt tørrshampoo og øredobber, litt sånn små ting som jeg må bruke, det er liksom, det får bare være sånn, tenker jeg. Jeg tok en liten tiss, tiss, herregud. Jeg tok en liten... Hæ? Du sa det! Hørte du det? Jeg tok en liten titt på kottene... Oi! Kottene mine, jeg klarer ikke å snakke. Så jeg tok en liten titt på kottene mine, og så at de virkelig trengtes å vaskes. Det har jeg ikke gjort siden jeg kom hit da, så jeg tok jo med denne nye her, som jeg ikke har prøvd å sige med. Sigmagic Scrub, tenk om du har prøvd den. Jeg regner egentlig bare med at dette her liksom er et såpestykke med litt sånn skrubbkorn i, altså hvis det bare, hva skal jeg si, bruker
på luften min, vil jeg tro at det er det. Kan prøve å henge den opp sånn at dere kan se. Oi. Tror bare å holde den i hånda, det er enklere, synes jeg. Sometimes I can't breathe. But it feels like you're the one who saves me. God morgen, folkens! I dag er det lørdag, og i dag skal vi, ikke så mye, vi skal på stranda, det blir utrolig koselig. Vi gleder dere veldig til å dra på stranda igjen, det er snart uka siden, så det blir veldig deilig å få lagt seg litt på stranda. Nå har vi vært solbrente lenge, så nå blir det deilig å komme på stranda. Vi skal jo gå og sjekke ut det, eller vi var jo på det treningsstudiet i går og bare så på det. Oi, nå er det mange båter utenfor her. Her kan dere se. Men vi tenkte faktisk å trene i dag, så vi skal trene på det treningsstudiet, og så skal vi lage taco i kveld, det blir kjempegodt. Og så vil jeg prøve den nye iPhone min som jeg kjøpte for et par dager siden. Den har jeg ikke fått prøvd enda, og liksom sett meg ordentlig inn igjen nå, så jeg skal gjøre det i dag. Det blir kjempegøy å begynne å bruke den, det gleder jeg meg masse til. Det blir en veldig fin dag, rolig dag, jeg skal få redigert denne vloggen her i kveld, så forhåpentligvis skal jeg få den klar til søndag, som forhåpentligvis kanskje er dagen du ser denne videoen her på. Jeg synes det er koselig å poste ukesvlogger på søndager, men vi får se hva det blir til. Denne her aner dere hvor lenge jeg har syklet på. Altså denne her NARS Naturally Radiant Longwear Foundation. Denne her ser så fin og bra ut. Men huden min, helt siden jeg kom til USA, har vært enten... Jeg fikk en allergisk reaksjon med en gang jeg kom her. Så var det i nesten 2 uker, og så... Eller var det i 2 uker, faktisk. Og så når jeg kom ned her, så begynte jeg å flasse et vilt. Så jeg aner ikke å teste denne her ut. Jeg skal gjøre en first impression på den, sånn at dere kan se det. Men jeg skal gjøre det så fort huden min er klar. Og her har jeg da lagt ned poser til... Jeg skal lage en stor innkjøpsvideo. Det er da Bath & Body Works, Urban Outfitters, Nordstrom, Topshop, Ulta, Sephora... Yes, dette blir en syk gøy innkjøpsvideo. Gleder meg masse. Så her har vi da den nye mobilen min i forhold til min gamle iPhone 6 og iPhone 8 Plus. Jeg kjøpte jo denne her for et par dager siden, men jeg har ikke vist, eller jeg har ikke prøvd den enda. Egentlig det hele tatt, så jeg er litt sånn spent. Nå ligger jeg i senga her og skal ta begynne å redigere. Og jeg skal gjøre det i dag, det må jeg. Heller ofte tid når jeg skulle i morgen. Men jeg har jo nå fått så vondt i magen. Jeg har dødsvondt i magen, men det er på grunn av at jeg skal ha mensen. Jeg planer jo egentlig at jeg ikke skulle ha mensen jeg var her etter. Altså jeg går på p-piller, så jeg kan på en måte styre det litt selv. Men nå har jeg liksom brukt opp et brett, og da har jeg alltid en uke liksom der jeg skal ha mensen. Og så glemte jeg å begynne på det nye brettet, så nå har jeg mensen. Gøy, om vi skal på stranda. I hvert fall akkurat nå har jeg dritvondt i magen, så jeg tror jeg må ta noe smertestillende. Og ligge her og dø. Men jeg har i hvert fall begynt å styre litt mer med den nye mobilen min. Nå har vi kommet dere ut og er på vei til stranda. Det blir deilig endelig å få dratt på stranda igjen, som vi har snakket tidlig at vi har gledet dere så til. Nå har solbrentheten gått helt bort, og vi bare flasser litt igjen, så nå er det liksom... Nå tror jeg vi kan få en ny dose med sol, altså. Vi fant ut at vi ikke gidder å gå og trene i dag. Egentlig mest fordi at jeg har veldig vondt i magen. Første dag med mensen. Det er den verste. Det vet sikkert alle dere. Så da har vi akkurat lagt litt guacamole. Jeg elsker guacamole, som sagt, det beste jeg vet. Driver Aslo og tar på kjøttøy til nachos. Dette blir supergodt. Hver uke kommer forventningsfulle gjester til servering. Nå er det da lørdagskveld, og jeg har akkurat spist nachos med Asle, og sett på det der Camp Culinaris, eller hva det er. Men jeg tror rett og slett bare vi tar og avslutter vloggen her, for jeg må rett og slett bare bli ferdig med denne ukesvloggen. Jeg har lovt dere på Instastory at jeg skal poste denne videoen her i morgen klokka 11, og det skal jeg. Så, da er det egentlig bare å, må jeg bare få begynt å redigert. Jeg har redigert nesten alt, men jeg har manglet denne dagen her, så jeg tror at vi bare sier ha det nå. Jeg håper at dere har likt denne ukesvloggen her, og synes det har vært gøy å være med på uka. De neste ukene her i Miami kommer til å være veldig mye strandliv. Vi kommer til å gå på stranda mye, gå på broadwalken, dra litt ned til Miami Beach.
ja, litt sånne ting. Det blir veldig koselig. Jeg skal selvfølgelig vlogge mer mens vi er her. Men jeg er litt usikker om det blir flere ukesvlogger fra vi er her, i og med at det er litt mer sånn... Det er kanskje ikke så gøy å se på, jeg vet ikke. Dere får la meg ved det i kommentarfeltet. Jeg skal i hvert fall vlogge veldig mye når vi er på roadtrippen, for det vet jeg blir interessant. Jeg må si tusen takk for at dere så på, jeg håper dere har likt videoen. Og så ser dere i min neste video. Ha det bra!